Det er hjerteskjærende å tenke på at det er barn som kanskje går og legger seg uten at de har mat i magen. Det synes jeg er veldig trist, samtidig så det er veldig ordentlig å bidra til at de får en bedre hverdag. Jeg heter Petter André Eriksen. På den linja her så går det flere tonn i uka, som vi da videre formidler til de som trenger det. Jeg begynte på matsentralen her for ca. 1,5 år siden, fordi jeg har lyst til å være med på å hjelpe andre. Og så synes jeg er veldig heldig som får lov til å være med på dette her. I 2022 så ble det da levert ut over 5000 tonn med mat, og det genererer 11 millioner måltider. Folk er veldig fornøyde, og de er veldig glad for at vi gjør det vi gjør. Jeg kjenner jo på en glede. Jeg kjenner jo på det at det betyr noe virkelig det jeg gjør. Det gjør i hvert fall noe med meg som jeg har lyst til å gå og være med på å hjelpe til videre.